Hurra! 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 Endelig har Microsoft fått en talesyntese tilgjengelig for alle. Microsoft kaller sin talesyntese engasjerende leser, og du finner den i online versjon av Word og OneNote. Ja, endelig er altså talesyntesen fra Microsoft her. Du finner den i online-versjonene av Word og OneNote under fanearket som heter Visning. Og da finnes det et valg som heter Engasjerende leser, som du ser på den knappen her. Så trykker du på den, og så kommer du inn i et lesevindu, og så trykker du på Play for å starte lesningen. Vi kan titte på hvordan man gjør det også i OneNote. Her har jeg også gått inn på skillekortet Visning. Så har jeg siden min her, og så trykker jeg på Engasjerende leser. Går over til lesevindu. Trykker på Play. Hei og velkommen som student på IKT for lærere. Her har du forskjellige muligheter i forhold til hvis du trykker på tannhjulet og velger kvinnestemme eller mannestemme, og hvor raskt teksten skal leses. Du har også muligheter til å velge tekststørrelse og forskjellige farger. Du kan også velge utheve substantiv, verb og adjektiver hvis du ønsker det. Og så har du en linjefokus, det vil si at den følger linja og viser ordet på skjermen mens den leser. Dessverre finnes ikke dette her til de vanlige skrivebordsversjonene av Office-pakka. Unntaket er OneNote, så hvis du laster ned tillegget som heter læreverktøy, så finner du engasjerende leser. Men dessverre, der finner du ikke noen norsk stemme, bare engelsk, spansk og så videre.